vi jo midt inne i disse tiende, og alle partiene nominerer politikere til stortingsplassene. Jeg mener millionærer fra London, eller hva det nå er for noe. I hvert fall, så... Kjenner vårt parti til makten, så skal denne bygda ut av NATO. Det her var på et, det kan jeg godt si, det var på et, et borgerlig partis nominasjonsmøte i Tromsø for noen år siden. Hadde de en, hadde de, det var jo alltid sånn på nominasjonsmøtene at de første 3-4 plassene, det gikk rett. Og jo lenger unna Løvebakken du kom, jo mer krangel ble det jo. Og så var det sånn at en, det var en grattangsbæring som var oppe og skulle lansere en kandidat, og alle pratet jo varmt for sine, og han for denne karen her, og blant annet så la han ut, det var ikke alle som kjente denne mannen, så han la han ut, og så sier han at, ja, det er han som er, han eier denne flotte ishavskuta der inne, og namngav denne båten også. Da var det en sånn kvaktelner i salen, det var en dyrøyværing som hadde vært på fest, på årsmøtefesten kvelden før, så han var ikke kvektene helt til, egentlig, men da han hørte det her, så røyste han seg opp, og så tar han ordet. Dere, Lunta, hvis vi er kommet så langt at vi er begynt å nominere ishavskuta, da har jeg mange gode navn.